Nå skal vi få høre fra Aslak Dørums bok En flåte av gull. Vi fløy i en bue rett ut i havet, og jeg rakk så vidt å se noe stort oransje som blaffet opp under oss før vi forsvant i bølgene. Vi tviholdt i hverandre og kom opp til overflaten sammen. Bølgene tårnet seg opp rundt oss og kastet seg ned som om de ville slå oss flate. Vannet fosset inn i munnen min, og jeg gispet etter luft. Redningsvesten holdt oss begge flytende, men det var bare så vidt. Brått kjente jeg noe som gled over ansiktet, og jeg ropte ut og svelget masse vann før jeg skjønte at det var et tau. Jeg grep fast i det og tviholdt mens jeg hostet og brekte meg, men det grove tauet dro seg sakte ut mellom fingrene mine. Og jeg brølte fortvilet inn i øret på Amir. Tauet! Tauet! Ta det! Jeg skrek det ut. Ta det fordømte tauet! Han åpnet øynene og så forvirret på meg. I neste øyeblikk så han tauet som gled over oss, slapp taket i meg og grep det med begge hender. Han ble dratt fra meg, og jeg fikk akkurat tatt tak i beltet hans før han forsvant. Jeg ble dratt etter ham og håpet at vi snart skulle bli heist ombord i skuta igjen av noen sterke armer. Men da jeg åpnet øynene igjen, så jeg rett på redningsflåten. Den hadde blåst seg opp og lyste mot oss i mørket. Amir halte seg bortover langs kanten og brølte. Hvor er åpningen? Vi kommer oss ikke inn her! Jeg grep tak i tauet, som var festet rundt hele flåten, og heiste meg opp ved siden av ham. Det må være på den andre siden, ropte jeg inn i øret hans. Vi dro oss sakte fram til vi fant den blafrende åpningen og klarte til slutt å hale oss over den sleipe kanten. Jeg prøvde å se etter skuta, men jeg så bare en vegg av vann og skjønte fort at vi måtte stenge åpningen før hele flåten ble oversvømmet. Jeg dro igjen glidelåsen, og vi sank tilbake i vannet som plasket rundt på bunnen. Det var fullstendig mørkt, bortsett fra lynblaffene der utenfor. Regnet pisket som småstein mot det tynne taket, og jeg var livredd for at det skulle revne. Bølgene rev og slet i flåten som om de ville inn og svelge oss hele. Men den holdt seg på rett kjøl. Ingen av oss sa noe. Vi bare tviholdt i håndtakene på siden av flåten, mens den ble slengt rundt som en ball. Jeg lukket øynene og tenkte, hvordan i helvete har jeg havnet her?